begynt å bli engstelig. Åja, det var ikke dekning her. Det ganske mye mer enn jeg trodde det kom til å være. Vil du at jeg skal komme opp? Nei, nei da. Det var fint. Han fortalte noen historier. Det var jo det hun levde av. Den gangen at hun hadde møtt George Clooney. Altså når hun sa hun var frisk, og så var hun virkelig ikke det. Eller at hun har sagt at hun var en god mor. Det er ikke din feil, ja. Det er ok. Kan jeg ringe deg opp igjen senere i dag, kanskje? Ja, veldig glad i deg. Ok, ja, ha det fint da. Ha det. Ta det litt med ro da, kanskje.